Yes da. Da har jeg kommet frem til der jeg skal slå leir. Det er sånn. Yes. For å kunne ligge ute en gang i hver eneste måned, så må jeg bare kaste meg ut rett etter Nytt på Nytt og Skavlan og ligge ute i skogen. Så det jeg skal gjøre nå er å slenge opp hengekøya mi og sovepose, så jeg koser meg her i skogen. Det blir fint. Det er såpass mørkt nå at jeg tar og henger opp køya, så ses vi når jeg har fått opp den. Kanskje jeg kan få vise dere noen nye ting. Yes, nå har jeg fått lagt meg i køya. Det skal bli godt å sove ute i natt. Stille og fredelig. Det er ikke så veldig kaldt egentlig. Jeg tror det er et par minus bare. Prøvde å varme meg litt vann med rød sprit på en eller annen brenner, som jeg skal vise dere i morgen. Så ja, skal jeg bare ta og sende en nattahilsen til Hege, og så er det egentlig god natt. Klokka er vel litt over 11. Ja, 11:30 er den. Så da er det på tide å køye. Da ses vi i morgen. And in Norway, we sleep outside because our houses are too good to sleep in. So we take our hammock out and we use it hard. Sleep tight. God morgen. Så dere skiter og glor. Ja, så har vi gått i natt. Det var -7 bare. Og denne her underquilten her fra Underground Quilt med Ultima Down 850 i. Den har holdt meg veldig varm og fin i hele natt. Så er en Alta helsport pose på toppen. Det jeg har gjort i natt, da merker jeg at jeg har snorka. Så drøvelen min er hoven. Men det går seg ved TV. Jeg tenkte jeg prøve å få i meg litt frokost. Nå er klokka er nå 9. Klokka er 9, og da er det på tide å komme seg opp. Prøve å finne litt småkvist og sånn, og få tent opp den lille ommen. Skal vi se hvordan det går. Fævel her. Det er ganske kjølig på hendene nå, men i natt så har jeg hatt en sånn liten pose som reagerer med luft egentlig og begynner å bli varm. Veldig varmere enn det jeg trodde. Skal vi se, jeg finner litt pakningen. Det er sånne. Hotspot. Kjøpte dem på Claes Olsson. Den har vært god. Har jeg fryst i et eller annet sted, så var jeg bare lagt den på det stedet. Puttet den på brystkassa hvis det har vært kaldt, eller holdt den inn i handa. Fungert kjempebra. Nei, jeg får komme opp. Jeg blir sulten. Det tar litt tid å få fyrt opp dette bålet også.
raggsukker. Her er den til jakka mi. Henger ut beinøyden, for da blir det masse rom inni her. Jeg har beina, holde varmen. Slipper jakka ligge på bakken. Jeg har vrengt armene. Slipper de å ligge på bakken. Det er denne ovnen jeg pratet om. Den skal jeg prøve å få fyr på. Bestilte den fra på eBay. Kostet meg 70 kroner, tror jeg. Den fungerte særs dårlig på å varme noe særlig vann med rødsprit. Så nå skal jeg prøve å få fyr på dette her med vanlig ved. Det er miklete. Kommer ikke til å pensjonere primusen med det første. Ja, så du har datt bakplata av, ja. Greit. Den ovnen altså. Med primus nå kunne jeg fått i meg mat for lenge siden. Det er mikkel her. Ikke jækla fornøyd med, altså. Ja. Jeg vet det finnes en modell som er der, ja. Ja, så da skal bakplata ut, ja. Ja. Altså, det er ikke noe skryt av dette her, altså. Hadde det vært en liv og død sak nå. Sånn. Er den på nå? Sånn. Noen gammeldags fyrstikker. Hjelpestikkord. Burn, baby, burn. Disco Inferno. Burn, baby, burn. Legger bare den i bånd. Sånn. Putte noe, ser jeg. Kubben oppi her. Så det blir noe brann i buksa på en mann. Jeg skal ha det som er utfordring nå, vet du. Utfordring nå er at flaska fryser, jo. Hvor tror du røyken går fra et bål? Uansett. Jo, rett i øya. Åpnet den her, vet du. Men den er fresh i. For en noob. Fikk den opp. Den har fryset i is i natt. Det er vakkert. Ja, men ikke så mye is. Det var bare isbelegg. Sånn.
Hva er det der for noe? Kjempekonstruksjon. Hæ? Hva er dette her for noe? Skal du bare falle fra hverandre nå? Herregud. Terve mittakolo leskepa. Skytugn. Nei, det der bedre enn det må dere klare å få til, ass. Hæ? Bare skal dytte litt på den, så imploderer om den. Faderen. Hadde jeg vært langt pokkerhold ut i barka nå, så hadde jeg vært sulten som et uvær. Men Skogfar driver bare med lavterskelturer, vet du. Så jeg bor jo bare 5 minutter ganger den veien der. Så nå tror jeg Hege skal få besøk av mannen sin igjen. Få pakke sammen. Det som er greit å finne ut da, på sånne korte turer, er hvordan utstyret fungerer. Tenk om jeg hadde gått på sånn 3 dagers nå, og det der har vært den eneste lille ommen jeg skulle bruke. Det hadde ikke funket. Så jeg er glad jeg fikk testet den nå, og så tar jeg med meg primus og gass neste gang. Det eneste er at den tar så sjukt liten plass da. Men, ja. Jeg er skuffet, altså. Skikkelig skuffet. Det så gøy, det var så mye nå. Jeg orker ikke å stå og stappe sovepose i en sånn småposer, så jeg har bare en svær søppelsekk nede i sekken min. Bare dytte alt ned der. Under kvilt, holdt meg varm i natt igjen. Fluffy, kom og kvilt. Hengekøya. Jeg er glad i, altså. Kjøpte en sånn til sønnen min nå. Veldig glad i den. Ja, da blir det bare en sånn. Jeg bruker Atlas straps. Max weight 200 pund per strap. Snurre, snurre, snurre. Snurre, snurre, snurre. Så blir det en fin ball. Og det er veldig knall. Og da tar jeg meg en trall. Da skal jeg hjem til mor. Burn, baby, burn. Disco inferno. Ja. Den ommen ble i hvert fall ikke noe disco inferno. Skikkelig skuffende, altså. Skikkelig skuffende. Så, strapsa. Rett i posen. Så nå skal jeg begynne å gå da. Og da er det greit å ta av seg litt. Ikke gå rundt med en svær tjukk genser. Kjekt å ha en tjukk genser når man skal stoppe opp. Hva er det for noe? Det var spennende.
tjukkegenseren din. Greit å ha den litt høyt oppe, da. Det er lett å få tak på. Takk for at du var med og tittet på dette her. Dette var min tur ute i februar 2017. Som jeg skulle teste den lille metallommen Disco Inferno, som ikke var så veldig Inferno. Ja. Jeg sover godt da. Mannen han gikk seg i Vea skog, hei fara i Vea skog. Da satt jeg krok i lunden og gol, hei fara, falturil-tural-tura. Og mannen han tenkte med sjølve seg, hei fara, med sjølve seg. Skal tru nå den kråka vil drepa meg, hei fara, falturil-tural-tura. Sann.